Røykerne var viktige personer i fabrikkene. Deres kunnskap og erfaring i forbindelse med eikeved, mengde, trekk, temperatur og røyking var avgjørende for at kvaliteten på sardinene skulle bli perfekt. En røyker hadde ansvaret for mellom 4 til 7 røykeovner. Det var en travel arbeidsplass. Ramene måtte snus og vendes for at sardinene skulle bli jevnt røykt. Nederst i ovnen var temperaturen rundt 100 grader. Det var veldig varmt, og de måtte passe på at fisken ikke ble brent. Røyking i dag gjøres omtrent på samme måte som for 100 år siden. Det resulterer i at sardinene blir møre og får en spesiell smak. Den type ovn som dere ser på bildet var veldig vanlig frem til 1930-året. Varighet på røyking varierte fra 45 minutter til 2,5 timer, avhengig av vær og fiskestørrelse. Når treramene var i ovnen, var målet at 25% vann skulle fordampe. Sånn at den forhindret at vannet skulle blandes med olje som ble tilført sardinboksene. Hvis dere ser på bildet, var dette skikkelig tungt arbeid. Derfor hadde røykerne veldig høy lønn i forhold til de andre på fabrikken.